Hei sånn, mitt navn Christian. Jeg jobber i UN Global Compact Norge og ønsker velkommen til dette arrangementet til dere som til stede og dere som ser på der hjemme. Dette arrangementet streames live fra Skatten i Oslo og også Stockholm og London i England, hvor vi har med oss Martin Sandbu og Silja Indal, som skal snakke sammen med Kim Gabrielli, daglig leder i UN Global Compact Norge, om boken til Martin Sandbu som har nylig kommet ut, som heter The Economics of Belonging. Vær så god, da setter vi i gang. Tusen takk for det, Christian. Da vi i gang, rett fra Skatten, og det jo et lite prøveprosjekt det her, fordi vi skal ha med oss Silja og Martin da, fra liksom, det store utlandet. Martin jobber jo til vanlig i Financial Times, og European Economics Commentator, som det heter så fint. Og Silja jo nå akkurat blitt head of EQT Foundation i Stockholm. Vi skal i dag snakke om boka til Martin, men vi skal også snakke om på måte argumentet hans, og det, den heter jo The Economics of Belonging, og vi skal da snakke om egentlig det store bildet om er økonomien på vei et annet sted, måten vi tenker om økonomi, skal vi være mer aktive igjen, som vi kanskje var igjen før vi kom til 70-80-tallet. Hva er det store bildet? Men før vi begynner med det, så har jeg lyst til å ta inn både Martin og Silja til å si litt om seg selv. Så Martin, kan ikke du bare si et par ord om deg selv, sånn, det som du har lyst til å trekke fram? Ja, det kan jeg gjerne si takk for at dere vil ha meg og si at en av de få gode tingene som har kommet ut av den krisen vi har hatt i år, at det har blitt mye vanligere å gjøre det som vi gjør her, altså å ha konferanser hvor vi kan sitte i forskjellige land og delta og tilskure forhåpentligvis overalt. Jeg jo norsk, som dere hører, vokst opp i Norge, men har bodd mye av livet i utlendighet, for jeg dro tidlig ut for å gå på skole og universitet og mye universitet. Jeg tok en doktorgrad i politisk økonomi og hadde en kort akademisk karriere og en litt sånn avhopper fra akademia, for i 2008 så var det jo en stor krise på gang. Jeg så etter noe annet å gjøre enn akademisk forskning, og Financial Times så etter noen som kunne formell økonomi, men også kunne skrive, og det viste seg å være meg. Så jeg flyttet til London da litt over 10 år siden, januar 2009. Og har jeg vel egentlig ikke sett tilbake siden. Så nå er vi jo en krise videre siden det, men da vi alle husket den globale finanskrisen, så pleide jeg å si at jeg var en av de få som fikk en jobb på grunn av krisen, i stedet for å miste den. Men jeg sitter nå her, prøver å ha mye kontakt med Norge. Dette blir det første året på veldig lenge hvor jeg ikke reiser til Norge, for det blir litt for vanskelig. Men da hjelper det med disse møtene som vi har her. Jeg slutter der. Det er nok om meg. Det viktigste med meg er egentlig ideen jeg prøver å få frem, og det kommer vi jo til. Det gjør vi absolutt, og det jo godt å ha deg tilbake på Tøyen, på Skatten på Tøyen da, i Oslo. En stakket studie i hvert fall. Og Silja, du har jo også fått en veldig spennende jobb. Det jo helt nytt. De fleste kjenner deg fra Katapult og Sustainability Hub og andre initiativer, Aker Biomarine tidligere. Kan ikke du si litt om deg selv, men også litt om EQT Foundation? For jeg tror det er kanskje litt ukjent for mange i Norge. Ja, kan jo hoppe litt tilbake på min bakgrunn. Jeg jo siviløkonom i bunn, men har en dobbelt mastergrad i internasjonal business og bærekraftig utvikling. Så jeg har på en måte forsøkt hele veien å jobbe i knyttpunktet der hvor bærekraft er lønnsomt. Og så har man da opp gjennom årene sett at det er noen steder hvor problemene er så komplekse at vi ikke helt klarer det med en tankegang hvor du skal gjøre good business and doing good at the same time, fordi dette her er risikable investeringer. Også det som på en måte omfavnes av boken til Martin her er jo de som faller utenfor. Jeg startet min yrkeskarriere som trainee ved FN-delegasjonen i New York og jobbet med forhandlingene av bærekraftsmålene. Og da har det jo gått igjen i disse målene at man skulle unngå å leave, don't leave anyone behind. Som jeg tenker også er fint å ta inn i den diskusjonen, fordi millenniumsmålene siktet på gjennomsnittsmål, hvor det var lettere å heve noen opp fra middelklassen og
eller rett under middelklassen opp, i stedet for å hjelpe de aller, aller, aller fattigste. Og så ser vi at det er da økende ulikhet som skaper en refleksjon i samfunnet, som vi må håndtere hvis vi skal klare å lage et samfunn hvor alle føler at de hører til. Så jeg synes den tematikken som blir satt opp i boken er kjempeinteressant, samtidig som at jeg også har jobbet som konsulent på klimaregnskap og sett på en måte de ytre barrierene av hvor økonomien vår vil operere innenfor. Og da passer det utrolig fint for min del, for jeg har fått muligheten til å gå videre inn i EQT Foundation, som er en stiftelse satt opp av oppkjøpsfondet EQT, hvor normalt så vil selskapet eier stiftelsen, her er det da stiftelsen som har fått eierandeler i EQT, og skal være med å drive fram en endring, både for å skape et mer inkluderende, men også et samfunn som på engelsk, vi har kalt det a more inclusive and cooler tomorrow, fordi vi ønsker virkelig å gå og investere i løsninger til klimaendringer. Så det er en veldig sånn, utrolig interessant diskusjon med både et inkluderende samfunn og det å lage en økonomi og et samfunn innenfor planetens bæregrenser. Tusen takk for det. Jeg kan i hvert fall ikke forstå noe annet enn at vi her virkelig har fått med de riktige folka til å diskutere det som vi i Global Compact kaller for fremtidens næringsliv. Vi snakker altså ikke om et næringsliv ved siden av det vanlige næringslivet, men et næringsliv som i seg selv er bærekraftig og fremtidsrettet. Så når vi bruker begrepet fremtidens næringsliv, og det skal vi jo snakke litt om her nå, om at det ikke bare handler om klima, men også om hvem som etterlates, så tenker vi på at det både skal være ansvarlig, at man skal kunne tjene penger altså på bærekraftsskiftet, at man tar den økonomiske muskelen i bruk for å få til den enorme endringen som vi trenger. Og så er det tredje området, som er at vi er nødt til å ta med generasjonsperspektivet, om du vil, få med de unge lederne som er ledere i dag, og de som også kommer til å være fremtidens ledere. Så jeg har lyst til å starte der, fordi Martin, alle vi som har på et eller annet tidspunkt skrevet en bok, vet at det er fryktelig mye jobb. Og veldig mye frustrasjon, og veldig mye glede når man endelig er ferdig. Så jeg har lyst til å spørre deg hvorfor, du skriver nok i Financial Times det vanlige på en måte, hvorfor skrev du boka? Ja, du har helt rett at man skal ha gode grunner til for å skrive en bok, og jeg tror nok at alle som skriver en bok gjør det i bunn og grunn delvis for sin egen del, fordi de føler de må. I mitt tilfelle, for å ta fatt i et begrep som Silje har brukt og som du også gjentok, bærekraftighet. Mye av boken handler egentlig om hvordan den liberale økonomiske verdensorden og samfunnsorden som vi var blitt vant til i tiårene etter 2. verdenskrig, hvordan kan den være politisk bærekraftig? Så bærekraftighet, vi tenker ofte på klima, men la oss tenke også på politisk bærekraftighet, altså at nok folk støtter opp om den. Og grunnen til at jeg ønsket å skrive om det var, dette er jo nesten litt klisjé, det var mange som meg som opplevde de politiske sjokkene i 2016, også som ganske personlige sjokk. Både da brexit-avstemningen i Storbritannia og Trumps valgseier i USA, som altså vant på bakgrunn av en bevegelse som prøvde å forkaste den liberale samfunnsordningen som egentlig hadde styrt den rike delen av verden i hvert fall i omtrent 70 år. Det var et tegn i seg selv på at det var noe at bærekraftighet, den politiske bærekraftigheten i den verdensmodellen vi har vært vant til, og spesielt etter 1989 og slutten på den kalde krigen, at det var noe som ikke holdt der. Og jeg ser store verdier i den samfunnsmodellen vi har hatt, men jeg ser også at det er mye som har gått galt. Og nettopp fordi jeg skrev om dette daglig i Financial Times og prøvde å forstå de underliggende økonomiske kreftene, så syntes det veldig sterkt på meg, for meg, at det var noe som hadde gått galt i økonomien som drev veldig mye av den politiske tumulten og blokkdelingen og polariseringen som vi har sett, ikke bare i USA og i Storbritannia, vi ser samme mekanismer i nesten alle land. Og etter hvert som jeg så mer på dette, så jeg at vi også har hatt den samme økonomiske dynamikken i en 30-40 år i alle vestlige land.
Og at den polariseringen vi har sett økonomisk, tror jeg er hovedårsaken til den polariseringen vi ser politisk. Og dermed tror jeg vi skal se etter økonomiske løsninger som gjør, for å bruke et gammelt ordtak, ikke sant? Få alle med, få økonomien til å fungere for alle, at det er der løsningen ligger i også å få tilbake den politiske bærekraftigheten til det systemet vi har. Men da har jeg lyst til å utfordre deg litt, fordi at hvis du kommer fra Norge, hva skal vi si, sosialdemokratiets høyborg, og anfører noen av disse argumentene som jo høres ut som en mer, type mer aktiv politikk, hvordan blir det mottatt i Financial Times? For jeg har jo hørt deg si at du ser ikke på dette som faktabasert kunnskap, og ikke at det er, på en måte, er en ideologisk vri enten mot venstre eller høyre. Her er det var flere ting i det spørsmålet, så bare for å begynne på slutten. Ja, jeg tror budskapet her passer både på høyresiden og venstresiden av politikken, men av det politiske sentrum, da, det liberale sentrum, om man vil, som egentlig er veldig bredt, eller var veldig bredt, inntil for 10-20 år siden, hvor vi begynte å få disse illiberale strømmene både på høyre- og venstresiden, litt avhengig av hvilket land man ser. Så det er ikke upolitisk og uideologisk. Jeg forfekter jo et slags sentrumsliberalt sentrumsstandpunkt. Men ja, jeg tror det er veldig viktig å se og virkelig lære, også for de av oss som står der politisk, om det er rett til høyre for sentrum eller rett til venstre for sentrum, hva er det som har skjedd i økonomien? Og spurte hvordan blir dette mottatt andre steder? Altså jeg prøver jo å ikke fremstå som en sånn predikant for den nordiske modellen, for det er mye som Norden har fått bra til, og bedre enn de fleste andre vestlige land. De har taklet disse endringene i de siste 30-40 årene, strukturelle endringer i økonomien, bedre enn mange andre land. Men det betyr ikke at man bare kan gjøre det samme, fordi politikk er kulturelt forankret, er institusjonelt forankret. Norden har en veldig særegen, et samspill mellom regjering og fagforeninger og bedrifter, for eksempel, som man ikke bare kan kopiere andre steder. Men jeg prøver å se på en del ting som har fungert. Og covid har gjort dette her på en måte lettere, på den måten at mange flere har blitt oppmerksom på at det er noe som virkelig ikke fungerer i økonomien, ved å se hvem det er som har lidd verst under de økonomiske konsekvensene av pandemien. Og det har også blitt mye større åpenhet for at vi må ta store endringer. Vi har blitt tvunget til å ta store grep på grunn av krisen. Og det tror jeg gjør at mange flere politikere, tenkere, samfunnsobservatører, kommentatorer er mye mer villige nå til å tenke stort, tenke radikalt, da. På den måten jeg bruker ordet radikalt, en slags radikal sentrums, en sentrumsradikalisme. Ja, vi skal komme litt tilbake til noen av de radikale grepene om noen sekunder, men jeg har lyst til å ta inn Silja først. For Silja, vi har jo hatt en god del samtaler de senere årene i ulike roller, og du er jo antageligvis en av de største forkjemperne og synligste talspersoner for bærekraftsmålene i Norge, vil jeg mene. Samtidig, når vi er inne på dette temaet om politikk og demokrati, så er det et paradoks, ikke sant? Vi sier at nå må vi fokusere på bærekraftsmålene. Det er liksom rettledningen, men så er det kanskje et paradoks at altså, i hvor stor grad demokrati, politisk og sivile rettigheter er ivaretatt i bærekraftsmålene. Så hva tenker du om det? Jeg tror jo de nordiske verdiene og demokrati var jo på en måte et av de målene som var ønsket med, som på grunn av noen stater ikke kom med i sin på en måte fulle utforming som først lå på bordet. Og det er jo kanskje ulempen med slike globale forhandlinger, at det blir et minste felles multiplum av det alle kan bli enige om. Og så er jeg veldig opptatt av og heller se på det kanskje som to løp, i å si det er noen saktegående, tunge prosesser som må til, og så klarer man kanskje ikke å bli enige om nok tiltak, nok ting for å for eksempel kunne nå togradersmålet, og så må man da ha andre motivasjoner fra næringslivet for å sette i gang endringer raskere, skape en kritisk masse, skape et forventninger i næringslivet som gjør at man både tjener bedre penger på å være et bærekraftig selskap, men man også har økonomisk vinning gjennom økt lønnsomhet ved å integrere bærekraft.
Så jeg tenker kanskje ikke på det som ting som går mot hverandre, men et stort bilde som må jobbe sammen, og at det bare er ulike momentum og krafter i de som skal på en måte trekke mot samme mål. Og det er vel kanskje litt der jeg har forsøkt å jobbe med å ta de bærekraftsmålene og oversette de til næringslivet i å jobbe fremover på den måten. Og så er det litt sånn som man ser på målene når man oversetter det til næringslivet, at de som da jobber med for eksempel mål 16 som går på, som i utgangspunktet var tiltenkt som et demokratimål, men som ble rettferdige institusjoner, at det blir på en måte omfavnet av for eksempel advokatbransjen når de skal jobbe med målene. Og så er det jo den viktige forskjellen mellom et selskap som jobber med bærekraftsmålene og en stat eller nasjon som jobber med bærekraftsmålene. Hvor man som en nasjon har ansvar for alle 17 målene, men hvor man som et selskap må prioritere uten å neglisjere noen av målene. Så du kan for eksempel jobbe veldig aktivt med å ta ned klimautslippet ditt og jobbe med mål nummer 13 på klimaendringer, men likevel ikke neglisjere eller jobbe mot for eksempel likestilling, selv om det kanskje ikke er et konkurransefortrinn du skal ha i din bransje. Kan jeg få komme inn med noe her? Kom igjen. Det er et annet sted hvor disse hensynene møtes. Husk på dette eksempelet med det gule vestopprøret i Frankrike, og for så vidt bompengeopprøret i Norge er en litt mildere versjon, men noe av det samme. Det ble utløst. Det var mange grunner som lå til bunn der, men det ble utløst av en økning i bensinavgiften i Frankrike. Og det illustrerer det at de grepene som vi må ta for å nå miljømål og klimaendringsmål, de vil innebære at karbonintensive aktiviteter, enten produksjon eller forbruk, må bli dyrere på et eller annet vis, om det er karbonskatt eller noe annet. Hvis man kun gjør det, så går det gjerne ut over de som allerede har blitt latt mest i stikken økonomisk, og som allerede har gode grunner til å være sint på den økonomiske utviklingen i de siste 30-40 årene. Så hvis dette skal være igjen politisk holdbart eller bærekraftig, så må vi altså finne en politikk som gjør at man kan både tenke, for å gjøre det til tabloid, både tenke grønt og tenke sosialt progressivt på samme tid, det som jeg kaller en tilhørighetsøkonomi, economics of belonging. Sånn at alle føler at de blir ikke offret på, la oss si, om det nå skal være tusenårsmålenes alter, men de er med og får dratt nytte av det. I boken så foreslår jeg det som etter hvert flere nå støtter, som heter karbonskatt til fordeling, altså at man legger i en stor karbonskatt, men da fordeler det umiddelbart som en slags borgerlønn, sånn at de på bunnen får mest ut av det. Men la oss komme litt tilbake til det, for jeg har lyst til, altså de som, du kjenner jo den boka ganske godt, Martin, det er ikke sikkert alle som hører på her gjør det. Så derfor så, altså du snakker om det economics of belonging. Økonomisk tilhørighet er kanskje en litt dårlig oversettelse, og så bruker det også the left behinds, de etterlatte. Høres ut som tittelen på en litt sånn en roman eller noe. Kan ikke du liksom gå litt dypere, hva betyr det? Fordi at vi hører hele tiden liksom white trash, de som faller utenfor. Hvem er det du egentlig snakker om her? Og gjerne med eksempler fra Norge, eller så har vi også forberedt noen vi kan ta fram. Ja, men da lar jeg dere gjøre det. La meg prøve å gjøre det veldig kort. Jeg nevnte i sted at vi har sett en veldig lik utvikling i nesten alle vestlige land, helt siden krigen. Og for å ta det veldig enkelt, du hadde en 30-35 år, frem til cirka 1980, hvor du i alle vestlige land så at ulikheten falt på inntekt, ulikheten falt på formue, ulikhet mellom forskjellige landsdeler falt, altså fattige landsdeler, tok igjen rikere landsdeler, hovedstedene. Og så rundt 1980 så stoppet dette omtrent overalt, og i mange land så begynte det å gå tilbake igjen. Det er det jeg kaller at man hadde en tilhørighetens økonomi som ble borte, the end of belonging, slutten på tilhørigheten. Fordi da hadde vi en periode hvor alle kunne mer eller mindre forvente at de ville høre til, at det ville finnes en plass for dem i den nasjonale økonomien. Og dette er veldig mye en del av den fortellingen som vi hører fra de populistiske illiberale bevegelsene som Donald Trump, for eksempel. Men så i tillegg så blir den da ofte satt sammen med en
en motstand mot eliter, en motstand mot utlendinger, en motstand mot de som er annerledes, og et ønske om å bygge opp grenser igjen. Så hovedbudskapet i boken er at ja, det er noe som er gått galt i økonomien, og det er grupper av mennesker som er blitt latt i stikken av de endringene vi har hatt siden omtrent 1980. Og det er, for å liksom ta det veldig bredt, det er typisk de som i den tidligere tiden lett ville funnet gode jobber, altså folk med lavere utdanning, gjerne typisk menn som kunne fått jobb på en fabrikk, ikke sant? Gjerne på mindre steder i stedet for i storbyen. Og særlig da de gruppene som, de som er innenfor alle de gruppene på en gang, lavere utdannede menn på småsteder, og kanskje de som har fått alle disse endringene mot seg. De har gode grunner til å være misfornøyd. Det betyr ikke at de har gode grunner til å stemme på de illiberale populistiske strømningene, for de kommer ikke til å hjelpe. Men det er opp til oss alle å prøve å innse at noen er blitt latt i stikken, og vi må gjøre noe for å få dem med ombord igjen. Jeg skal ta deg inn hvert øyeblikk, Silja, men kanskje et par eksempler på hvertfall grupper som kan ses på som litt etterlatt i Norge. Så ser vi jo at det er, hvis vi ser barnefattigdommen, eller det som heter da vedvarende lav inntekt, er jo da, altså hvem er det som rammer sterkest? Så da er det jo familier med en foreldre, eller barn da med en foreldre, og barn med innvandrerbakgrunn. Det er liksom syv ganger så stor mulighet for å leve i med en husholdning med lavinntekt hvis man har foreldre som er innvandrere, enn hvis de er etnisk norske. Og det er et sammensatt bilde hvorfor det er sånn. Men det er, og det samme gjelder jo da, hvis man bare har én forelder, så har man en lavere inntekt på generelt grunnlag. Og samtidig så ser man jo nå at hvem er det som rammes aller sterkest av pandemien globalt? Vi ser for første gang siden 1998, så vil antall, altså ekstrem fattigdom øke i verden i 2020, ifølge den siste bærekraftsrapporten til FN som kom ut i juli. Anslaget er at det skal øke med 71 millioner, mens vi har sett en, før det så vi en halvering av ekstrem fattigdom i verden. Så Silja, da blir jo spørsmålet, hva kan næringslivet og finans gjøre med de som blir etterlatt, da? Eller hvilke andre ting du har rundt tankene til argumentet til Martin? Jeg tror jo igjen, sånn bare grunnleggende fra hvor jeg står, så tror jeg det er litt en eller annen å innse at så lenge noen har det vondt i samfunnet, så har det egentlig vondt selv. Når vi ikke klarer å skape et inkluderende arbeidsmarked og et inkluderende samfunn, så vil noen havne utenfor. Det vil skape friksjoner, det vil skape misnøye, det vil gå ut over demokratiet og politikken. Og igjen, de regleringene man kan innføre. Så jeg støtter jo Martin her på virkelig på det perspektivet han har tatt frem i boken, med å være mer aktiv for å sikre at vi har et inkluderende samfunn. Når det kommer til næringslivets rolle på inkludering, så finnes det jo masse tiltak hvor vi snakker om at det er mer lønnsomt med mangfold. At man skal sørge for å ha folk med ulik bakgrunn, ulik tankegods, ulik kjønn, etc., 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 for å komme frem til gode ideer og på en måte innovasjon innad i selskaper. Men den gruppen som vi nå snakker om her, som på en måte er forlatt eller etterlatt, er jo ikke nødvendigvis de som står først i køen til å få de plassene som det åpnes opp for når man da snakker om mangfold i næringslivet. Vi hadde jo noen år tilbake når Erna snakket om det å ansette folk med hull på CV-en. Det finnes jo en rekke slike på en måte softe ansvarsområder innad i næringslivet, hvor man gir folk som normalt ikke ville fått sjansen, en mulighet til å komme seg inn på arbeidsmarkedet. Likevel så tror jeg det her handler mer om nye forretningsmodeller for å gi folk tilgang til utdanning, for eksempel. Både de som er i land hvor det ikke er lett tilgjengelig for å gå på skole. Det er også med den type initiativ som Martin også er inne på, hvor man har karbonskatt, men en fordeling gjennom en borgerlønn til de som da ikke nødvendigvis heller får den tilgangen inn på arbeidsmarkedet, er jo
opptatt av at når man diskuterer borgerlønn, så må man diskutere det som at dette her ikke bare penger som gis ut, men det gis ut med en forventning om at du er en god borger. Men at man finner... Finns det, jeg hører godt at du kommer til dette. Nå begynner vi å nærme oss litt det konkrete. Kjenner at det fint. Hvor, men finns det ikke noen veldig ulike erfaringer og studier på borgerlønn? Jeg kjenner ikke godt nok, men det gjør kanskje dere. Er borgerlønn veien å gå, tenker du, Silja? For de som på en måte lytter på her nå, så er jeg jo veldig fascinert av Kate Raworth, som er også økonom, og litt det på en måte boken her inne på også, er jo en form for en smultring økonomi. Det med å ha en økonomi og et samfunn som opererer innenfor planetens grenser, samtidig som at man unngår på en måte det å ikke bruke noen ressurser, det å ikke ha noe mat, det å ikke ha tilgang til vann, det at vi har en minstegrense for hva vi krever for å kunne ha gode liv, og at vi må sørge for at ingen i samfunnet havner nedenfor den grensen til å på en måte ha et godt liv med basics på en måte tilgjengelig. Litt sånn engelsk-norsk, men derfor tror jeg en form for borgerlønn vil være bra for på en måte det næringslivet og det samfunnet vi ønsker oss, men at den ikke blir så stor at du tar bort insentivet til sosial mobilitet og det å ønske å skape og bidra gjennom på en måte å være din egen lykkes med i samfunnet i tillegg. Slik at den er på et nivå hvor den gjør at ingen havner nødvendigvis under en fattigdomsgrense, men samtidig gir et insentiv om å være med og bidra til samfunnet. Martin, før vi går videre på borgerlønnet, for å høre litt din tilnærming til det, og eventuelt koblingen mot karbonskatt. The Economics of Belonging og Donut Economy. Hvordan henger det sammen? Hvis det gjør det. Ja, la oss si at det som jeg tror de har til felles er vel dette med inkludering og tilhørighet, at vi må prøve å få til en økonomi som, hvor alle har en anstendig plass, hvor alle finner seg til rette. Og det, for å liksom reflektere over det som vi har snakket om de siste 5 minuttene, det er jo noe Norden har fått til ganske bra. Så når vi snakker om hva skal man gjøre, hva er det viktig å gjøre i Norge, så skal vi tenke på at Norge, mindre enn nesten noen andre land, har unngått, eller mer kanskje har unngått, utvikling av et sånn underklasse arbeidsmarked, for eksempel, som man ser i Storbritannia, som man ser i USA, som man også, paradoksalt nok, ser i de overregulerte arbeidsmarkedene i Frankrike, Italia, i Spania. Dette som noen kaller prekariatet, altså folk som lever fra hånd til munn, som har 2-3 jobber, som ikke har tid til å passe på barna sine, som ikke har noe sparepenger i tilfelle noe skjer. En sånn tredemølleøkonomi som ganske stor mindretall av arbeidsstyrken i mange av de store rike landene lever i. I Norden har vi ganske langt på vei unngått det, ikke helt, men det er et mye mindre problem. Og da kan vi kanskje tenke litt på hva vi har fått til riktig i Norden. Det er at vi har klart å kombinere høy produktivitet, høy sysselsetting og høye lønninger. Sånn at nesten alle, dette har begynt å endre seg, men tradisjonelt, for sånn, nesten alle kunne liksom håpe på at de er produktive nok til at de får en god lønn. Det som er spesielt med Norden er ikke at vi omfordeler mye mer enn andre land, men at vi ikke trenger å omfordele så mye som mange andre land, fordi det er mindre ulikhet i markedet til å begynne med. Det er noe, jeg tror det som har skjedd i Norden er at nettopp det at man har presset opp lønningene på bunnen har gjort at bedriftene må finne produktive måter å organisere seg på. Så du ser ikke at norske bedrifter bruker billig, uproduktiv arbeidskraft, sånn som du ser i Storbritannia i mange tilfeller. Det er ikke så mange lavtlønnede, uproduktive jobber i Norge som i mange andre land. Men det har begynt å endre seg. Og der skal vi passe på hva som skjer. I boken, og ofte når jeg snakker med folk i andre land, bruker jeg dette eksempelet med bilvask. Da jeg vokste opp i hvert fall i Oslo på 80-tallet, så var det umulig å finne noen som skulle vaske bilen din for hånden hvis du ikke gjorde det selv. Det ville vært en av disse store maskinene med blå børster, ikke sant? Det var det ikke da jeg flyttet til USA. Da var det stort sett meksikanske menn som ikke snakket engelsk med skurefiller. Og i Oslo nå så ser vi at vi har begynt å få det samme.
Så det er et tegn på at det er noe som liksom begynner å bli borte i den tradisjonelle, det som var annerledes i Norden, med at det bare fantes høyproduktive jobber. Så det er noe vi må passe på i Norden. Vi snakket om borgerlønn. Norge er antagelig det landet som trenger en borgerlønn minst, men også kunne antagelig ha best råd til det. Men jeg er helt enig med Silje at poenget med en borgerlønn, det er å gi de som står svakest og står i størst fare for å falle utenfor, en mulighet til å si nei til uanstendige forhold og søke, prøve å finne, utdanne seg selv, trene seg selv og finne en bedre jobb. Det er noe som er veldig vanskelig i vanskeligere andre land enn i Norge, men det er det som må være formålet da, altså gi folk den friheten der i å sikre at minimums eksistensbehovet ligger der. Det er det en borgerlønn kan gjøre. Ja, for det ene argumentet du anfører er jo nettopp fordi at prisen på manuelt arbeid er såpass høy, så vil man være, har man i Norden tatt i bruk mer teknologiske løsninger og mer effektive løsninger, ikke sant? Men så blir jo likevel da spørsmålet som du er inne på, det er jo en slags ryggmarksrefleks i fagbevegelsen i Norge på dette med minstelønn. Fordi at man sier at det reguleres gjennom tariff, ikke sant? Og gjennom den avtalen som er der. Men de gjør jo ikke det for de som faller utenfor for tariffene. Og det er jo et litt interessant spørsmål. Bør man i tillegg til det utbredte, godt organiserte arbeidslivet som finnes her til lands, også da sette i gang med en minstelønn? Det er et veldig godt spørsmål, for du har helt rett. De skandinaviske landene er jo nesten unike i Europa at de ikke har minstelønn. Og blant rike land for øvrig. En ting jeg påpeker i boken er at andre land kan se på Norden og se, ok, vi kan ikke ha det samme systemet med trepartssamarbeid, det tar mange ti år å utvikle, men vi kan se hvilken effekt disse høye lønningene på bunnen har hatt, og bruke minstelønn som et substitutt for de tariffforhandlingene vi har i Norden. Men i Norge så har vi jo faktisk gått i retning i praktisk øyemed av minstelønn. Hvis vi sammenligner Norge og Storbritannia siden 2004, så har Norge hatt større innvandring fra Østeuropa, altså østeuropeiske EU-land, de som ble med i 2004, enn det Storbritannia har hatt, hvis man sammenligner med befolkningen. I Storbritannia har jo det ført til enorm, det har vært veldig politisk betent, det har spilt en stor rolle i folkeavstemningen i 2016, og det oppfattes ofte som at det har skapt negativt press på tilstandene for innfødte lavlønnede arbeidere. I Norge har du ikke hatt samme reaksjon. Folk klager litt på innvandring, noe av fagbevegelsen er skeptisk og så videre, men hvis du ser på meningsmålingene, så har nordmenn gjennomgående vært positive til at folk får jobbe her, folk fra andre land. Det Norge har gjort, som ikke Storbritannia gjorde, det var å innføre allmenngjøring av tarifflønn i en del utsatte yrker. Jeg tror rengjøring for eksempel, renhold, der er det jo i praksis en minstelønn. Og det tror jeg har hjulpet til å unngå press nedover. Og det her tror jeg har vært noe av grunnen til at det ikke har blitt så politisk betent som det har blitt i andre land. Så det er et eksempel, tror jeg, både på at man må tenke nytt. Hvis fagbevegelsen ikke lenger kan utføre den rollen den hadde før, så må vi kanskje ta andre politiske grep. Og hvis vi gjør det, så kan vi også ha en litt sunnere politikk. Men nå, Silja, nå har det gått fra det store bildet og ned på liksom mikronivå her på enkelttiltak. Hva er din take på liksom veien framover? Er det sånn at vi må skru om systemet? Altså, Martin startet med å snakke om politisk bærekraftighet. Altså, er det økonomiske systemet som vi har i dag, måten vi er satt opp på, er det riktig? Må det gjøres på en annen måte? Trenger vi en mer aktiv stat? Eller hvordan tenker du at dette skal gjøres fremover? Både for å på en måte nå bærekraftsmålene og klimamålene, men også da for å inkludere de etterlatte. Det er to ting som på en måte popper opp i mitt hode når vi snakker om på en måte veien videre og liksom dette samarbeidet mellom et næringsliv og politikken eller reguleringene som kommer. Og det er noe som kom opp i et av intervjuene til masteroppgaven min. Jeg var så heldig å få lov til å intervjue Gro Harlem Brundtland,
Og da sa hun det at man må huske på det at effektive reguleringer for økt bærekraft i samfunnet, de kommer på plass når alle relevante stakeholdere går i samme retning, men ofte stegvis. Så det at det går noen modige selskaper fram i forkant og skape en form for kritisk masse, gjør at politikerne da kan lettere komme til enighet med reguleringer som beveger seg i samme retning, slik at man hele tiden går dit mot, enn om disse reguleringene skal komme på en måte tredd nedover hodet på bedrifter som skal stå og stritte imot, og ikke si det er lettere hvis vi gjør slik og slik i vår bransje for å for eksempel ta ned klimautslippet. Så jeg tror jo nettopp det man har snakket om når det gjelder bærekraft for selskaper og det å være med, som også er i større grad mulig i et land som Norge enn ellers, fordi vi har så god, godt, på en måte, god dialog og kort vei fra å sitte på et kontor og diskutere tiltak på bærekraft og det å snakke med politikerne om hvilke rammevilkår man må ha for å få det til. Det å faktisk samarbeide på tvers gjennom næringslivsklynger og annet gjør at Norge er i en posisjon hvor man kan jobber veldig strategisk med å påvirke reguleringer for økt bærekraft i egen bransje, og dermed være med på å ligge foran en eventuell utvikling. Jeg sier ofte at det er mye mer, altså det er mindre kostbar å gjøre en stegvis forbedring på CO2-utslipp og vite hvor du skal hende, enn å måtte ta investeringene for å få ned klimautslippet ditt i det en pris på karbon er satt. Jeg synes også det har vært interessant å diskutere det som er dratt opp med Martin i boken med liksom en beskatning på karbonutslipp på $225, var det vel, per tonn, som er om lag $100 mer enn det vi har i dag i de fleste land, om ikke $150 mer per tonn CO2. For det betyr at man må ta en del radikale, stødige grep som politikere, for å få det til, og da hvordan man skal, kan se for seg at en sånn fordeling skjer inn til en form for borgerlønn for de. Det tror jeg, synes jeg hadde vært veldig interessant. En annen ting som jeg tenker er viktig å ha med seg også når man ser på tiden fremover, er jo det som utvalget for grønn konkurransekraft hadde som et av sine prinsipp, og det var det at det vi vil ha mer av må vi skatte mindre, og det vi vil ha mindre av må vi skatte mer. Som en sånn insentivjustering for å også oppmuntre i den retningen vi vil gå. Ja, Martin, da blir jo spørsmålet hvordan kom du fram til $225 per tonn karbon? Jeg påberoper meg ingen ekspertise i dette. Det tror jeg er tatt fra Bill Nordhaus, Nobelvinneren i økonomi, i klimaøkonomi, som satte det som sin beregning da, på det som måtte til for å bringe utslippene på et bærekraftig nivå. Selv er jeg overbevist om at det må være mye høyere enn i dag, og det må dekke mange flere former, alle former for utslipp enn i dag. For selv de landene som har karbonskatt i dag, har det sjelden på over hele rekken, ikke sant? På alle former for utslipp, både i produksjon og i forbruk. I tillegg til at vi må tenke på en karbonavgift på import fra land som ikke har tilsvarende karbonavgifter selv. Så vi skal ganske langt. Men for å ta fatt i det Silja snakket om, da, det er jo sånn at gode reguleringer, smarte reguleringer, kan gi forutsigbarhet, forutsigbare rammevilkår, og kan belønne de bedriftene som ønsker å gå i bresjen. Det er en litt annen måte å si det samme som Silja så på. Det er billigere å planlegge, tilpasse seg en økning i CO2-avgiftene over tid, enn å sitte der og håpe at man kan stoppe regjeringen fra å innføre disse og lobbe mot det, og så den dagen de endelig kommer, så er det nesten umulig å snu seg rundt. Og der er land veldig forskjellige, både størrelse, politisk kultur, maktbalanse mellom regjering og privat næringsliv, hvor vi er ganske heldige i Norden. Men jeg tror hovedprinsippet gjelder overalt, og ikke bare på klima, men på økonomien generelt, og på det å prøve å få til å ha en økonomi som fungerer for alle. Så noen av de tiltakene jeg foreslår er jo inngripende tiltak, ikke nødvendigvis større stat, men en annerledes aktiv eller mer aktiv stat, avhengig av hvilket land vi sammenligner med. Men igjen så er poenget at det er grep man kan ta med det som formål at
alle innbyggere i befolkningen skal kunne ha en produktiv jobb å gå til. Og i den grad man ikke har det, hvis det er mange som faller utenfor, så er jo det en sløsing med ressurser også. Det er, altså økonomien produserer mindre. Vi er mindre rike totalt enn vi kunne vært om alles evner og talenter ble brukt til fulle. Så det er liksom mye å hente på det da. Det er, vil ikke høres helt sånn naiv og blåøyd ut, men det er nesten sånn at vi kan alle ha det bedre. Men vi skal ikke avslutte med den paradisfortellingen der, så jeg må jo utfordre deg på det selvfølgelig, bare litt grann. Og det er jo, vil ikke være lettere å få gjennomslag for en karbonskatt på den størrelseorden hvis pengene ikke gikk til borgerlønn, men gikk tilbake til investeringer i næringslivet som igjen ville skape arbeidsplasser? Eller er det å tenke på liksom den, det som nå etter hvert da kanskje blir den litt gamle måten? Så det er jo det en alminnelig økonomisk modell ville si var mest effektiv, ikke sant? Det du nevner, at man, hvis man nå skal ta denne skatten, så bruker man pengene på det som gjør ting mest effektivt ellers. Men jeg tror det er politisk kortsynt, og da går jeg tilbake til de eksemplene med spesielt de gule vestene. Vi kan også snakke om bompengeopprøret, vi kan snakke om hvordan Polen er en brems på klimapolitikken i EU, fordi de fortsatt er ganske kullavhengige, og det er de som vil tape på høyere avgifter. Det er alltid tapere i store endringer. Og hvis de taperne er de som har god grunn til å føle at de har trukket det korteste strået allerede, så er det en oppskrift på en giftig og altså, sånn, et dypere skille i politikken, da. Og det siste vi trenger nå er mer politisk polarisering. Hittil i Norge så har vi mer eller mindre unngått det vi ser i andre land, at leirene blir så delt og så splittet at de ikke lenger kan stole på at de kan samarbeide. Vi har fortsatt et ganske konsensusorientert politisk system i Norge, det skal vi holde på. Men derfor må vi tenke på hvem som kommer til å tape mest på disse endringene. Det vil stort sett være de lavlønnede. Fordi, ikke fordi de forurenser mest, men fordi de forbruker mest forurensende varer som en del av sitt husholdningsbudsjett. Fordi de må bruke mer på oppvarming og på transport og så videre av det de har. Så derfor må vi alltid tenke på noe som både faktisk hjelper dem, og som de kan se hjelper dem. Og der tror jeg det er en fordel i disse omfordelingsskatt til fordelingsideene. For hvis du da enten er en småbarnsfamilie med høye bompengeutgifter, eller som må kjøre, og så ser du at nå er det noen som sitter, nå sitter eliten i Oslo og skal øke mine utgifter. Men du også ser, det franske ekspertrådet i økonomi foreslo altså å sende ut karbonsjekker, kalte de det da, hver måned. Så kommer det en sjekk eller overføring på konto, hvor du ser at da kommer det et beløp som er mer enn nok til å dekke de høyere utgiftene. Det er lett å forstå. Det er noe som er godt å ha. Og det er noe som når man først innfører det, så har man ikke lyst til å gi det opp. Så da plutselig kan du altså få omvendt en ganske stor del av befolkningen til å se på klimatiltak, høyere karbonpris, som noe som faktisk kommer dem til gode. Da blir det i så fall kanskje en utfordring med det på sikt, da, kanskje man ønsker å opprettholde så man får nok penger hver måned som er avgift på karbon, men det er jo en annen diskusjon. Jeg lurer på, Silja, nå er vi faktisk i ferd med å avslutte, fordi at vi har kost oss gjennom 45 minutter hvert øyeblikk. Men vi har fortsatt litt tid igjen, sånn at jeg har lyst til å utfordre deg, Silja, på. Nå har jo Martin lagt fram sin bok med sine tiltak for de etterlatte, om vi kan si det sånn. Så lurer jeg på, er noen tiltak du tenker enten da politisk eller da fra næringslivets eller andre aktørers side, som du tenker at Martin har glemt, eller som han burde tenkt på, som han kanskje har tenkt på, men som du tenker er essensielle da, i veien videre? Jeg tror jo vi har spesielt et stort gap som må fylles, og det er jo på en måte langsiktig risikovillig kapital. Det er en del utviklingsløp på ny klimateknologi, som har en større sannsynlighet for å mislykkes enn lykkes, men hvor det fortsatt er utrolig viktig å satse på de investeringene, for at hvis det lykkes, så vil det kunne gi store fremskritt i transformasjonen av økonomien til lavutslipp. Og så tror jeg det fra etablerte selskaper sitt ståsted,
så er det jo kanskje å lage bransjeforum hvor man også kan være med på å implementere den nye teknologien effektivt inn i verdikjedene sine. Noe jeg snakker med selskaper ofte om er jo det å stille seg spørsmålet hvor innenfor vår på en måte, bærekraftstrategi, hvor er det vi skal være forskjellige fra de andre, hvor skal vi konkurrere på bærekraft, og hvor skal vi være like? Hvor er det snakk om at hele vår bransje må gjøre endringer i verdikjeden når det kommer til karbon? Og det, hvis de sammen klarer å lage en standard og investere, så vil de jo ta ned risikoen for hele bransjen med å drive den omstillingen. Og da vil det også være en mulighet for å være med i et bransjeforum og påvirke reguleringene, og dermed ha en lavere risiko i hvor man står etter en omstilling. Så det tenker jeg er liksom to viktige ting i næringslivet fremover. Både det å ha kapital og tørre å gå inn i de investeringene, og det er jo litt det EQT-stiftelsen også skal gjøre, er jo å være et sted mellom filantropi altså, og impact-investeringer som også skal tjene gode penger, men det å si at man plasserer seg mellom der, hvor man skal ha katalytisk kapital, en form for kapital som skal være med å sette i gang endring, som skal tåle høy risiko, og som skal være tålmodig for å få til endring. Så jeg tror dette er et veldig, veldig spennende sted å være i, å se på hvordan klarer vi å løse noen av de komplekse problemene når man kan gå inn med den type kapital. Dette er jo, jeg må jo si at dette reflekterer jo veldig det vi hører fra våre medlemmer også. Vi har jo de fleste av de store finansaktørene i Norge som medlemmer, men også da bedrifter og selskaper selvfølgelig. Og det vi ser er jo at det er et stort ønske da også, så er det jo særlig da på tvers av temaer, og ikke kanskje kun bransjespesifikt, men for eksempel tema som hav eller sirkulær økonomi, hvor vi nå har satt opp egne løsningsplattform med 30 eller 25 bedrifter og noen andre aktører i hver, for å se på nettopp, en ting er bransjestandard, men også andre er på en måte, hva kan man gjøre felles av tjenester og produkter som kommer hele, liksom, alle bedriftene til gode, men samtidig da bidrar til å redusere utslipp, for eksempel, eller øke gjenbruk, og så videre. Martin, til slutt, hvis det er en ting du skal trekke fram fra boka, som du vil at lytteren skal huske, så at de går kanskje å handle boka, hva er det du litt mer spesielt godt fornøyd med boka di? Får jeg si to ting, så jeg også kan kommentere på det siste Silja sa? Eller har vi sluppet opp for tid? Jeg skal prøve å fatte meg i korthet, men bare fordi det var så viktig det hun sa om risikovillig kapital. Og jeg snakker om dette fra et ganske annet synspunkt, men det er jo helt riktig at fra klima- og klimaendringssynspunktet så er det viktig med risikovennlig kapital. Men jeg nevner i boken at alle land har rammebetingelser som gir en fordel til gjeld og kredit og lånekapital, som ikke er risikovillig kapital, og som straffer relativt sett da, egenkapitalinvesteringer, som er risikovennlig kapital. Jeg snakker om det ikke fra klimahensyn, men fordi det fører til gjeldsbobler, kreditbobler, gjeldsoverheng, som igjen skaper, trekker tilbake investeringer, trekker ned investeringsraten og minsker produktiviteten. Så det er mange grunner, både fra et sånt progressivt synspunkt og fra et klimaendringssynspunkt, å endre hvordan vi behandler i skattesystemet, i regnskapsreglene og så videre, forskjellige typer investeringer. Så der er vi enige, men kommer til det fra ganske andre synspunkt. Så til avslutning, et mer sånn generelt og litt mindre teknisk poeng. Jeg prøver å komme tilbake til dette med produktivitet, som er et kjedelig ord, men det er et ord som benevner noe veldig viktig, som er det at det viktigste vi må prøve å få til er å lage en økonomi hvor så nær som mulig alle kan gjøre noe produktivt. Hvis vi får til det, så løser vi veldig mange av de andre utfordringene. Fordi da setter vi folk i stand til å tjene, ha en god jobb, tjene rimelig bra, fordi de faktisk er satt til å gjøre noe produktivt. Altså komme bort fra enten denne lavtlønnede, lavproduktivitetslinjen som mange land har. Pass på at vi ikke glir inn i den, i land som ikke har hatt den, som i Norden. Men at det vi må prøve å få til er en slags produktivitetslikhet, da. Fordele
mulighetene for å utfolde seg produktivt i økonomien, i næringslivet, i arbeidslivet. Det tror jeg er kongstanken jeg gjerne skulle ønske folk slutter seg til, at det må være det grunnleggende prinsippet, og så diskuterer vi konkrete politiske tiltak ut fra det og ut fra hvilket land vi snakker om. Da gjenstår det bare å si tusen takk til dere som er her i salen, og dere som er på skjermen der ute, og ikke minst både Silja og til deg, Martin, for den deltakelsen du hadde nå. Vi er FNs organisasjon for bærekraft næringsliv, UN Global Compact Norge, og mitt navn er Kim Gabrielli. Tusen takk for nå. Tusen takk.